Hei alle sammen, og god mandag. Nå er det altså 20. april. Klokka er nå 10 på 11. Jeg sitter nå klar for et intervju med VG over Hangouts. Så her sitter jeg og venter på at klokka skal bli 11. Så i dag så har jeg egentlig ikke noen spesielle planer. Planen er egentlig bare det at nå har jeg sminka meg, og jeg prøvde å krølle det lille pistrete håret jeg har igjen her. Og så tenkte jeg da at i dag så skal jeg fortsette å redigere på ukesvloggen fra forrige uke. Jeg redigerte en god del i går, men redigerer den ferdig i dag. Så tenkte jeg å gå ut i finværet, for i dag så skal det bli jævlig varmt igjen. Altså, it's summer time. Jeg har bare på meg denne genseren, eller t-skjorta, fra Jaded London, og en turtleneck under fra Junkyard sin eget merke. Og så har jeg bare dette smykket fra Wish. Dere lurer alltid på hvor jeg kjøper smykket fra, og det er som regel fra, eller det her er fra Wish, og det er veldig tungt og bra. Så de fleste smykkene og ringene mine er billige. De er veldig billige. Jeg gidder ikke å bruke mye penger på ringer og smykker og sånt. Det synes jeg egentlig bare er kjempetight. Fordi, og hvis jeg mister det, ikke sant, og så er det her like bra. Altså, du merker jo ikke på kvaliteten at den her er fra Wish. Så ja, jeg venter egentlig bare på å ha det møtet her, som jeg har sagt. Og så må jeg egentlig bæsje. Nå er det litt sent. Åh, jeg må slutte å fortelle når jeg må drite, liksom. Det er egentlig planen for i dag. Kanskje trene i kveld. Jeg skal jo prøve å gjøre det der clothing. Den 2 weeks shred challenge skal jeg jo prøve. Nå er jeg jo på dag 4, og i dag er det egentlig bare 3 øvelser. Det er disse 3 her, så det burde jo gå i kveld eller noe. Så får jeg gjort det her. Så skal jeg sikkert møte Simen og Milda. Kanskje Synne også, så er vi ute. Kanskje vi skal ha en piknik eller et eller annet på vannet. Det er jo veldig hyggelig og fint vær. Men akkurat nå så skal jeg bare få gjort det her ferdig. Og så oppdaterer jeg dere på hva jeg gjør etter det. Men i dag så er det jo 1 uke til frisørsalongen åpner. Som betyr at jeg får satt på extensions mest sannsynlig til neste uke en gang. Og det gleder jeg meg ekstremt til. Altså vippene mine, null stress, det går kjempefint. Jeg er veldig fornøyd. De har vokst veldig mye allerede. Er svarte og fine fra at jeg farget dem, og jeg har egentlig ikke noe problem med det. Jeg liker egentlig den naturlige looken. Men håret mitt, det merker jeg at irriterer meg, fordi ja, det er deilig å gå med det uten extensioner og fester som setter seg i håret og liksom ligger sånn og sånn. Men jeg savner å ha litt langt hår å jobbe med, og jeg vet ikke, det er et eller annet med at jo mer hår jeg har, jo finere føler jeg meg. Fordi når jeg har tynnere hår, så føler jeg at ansiktet mitt bare er et stort egg. Det er bare meg som tenker sånn sikkert. Jeg ser jo sikkert ikke sånn ut på ekte, men ja. Så jeg gleder meg da til å sette inn hår igjen og føle meg fresh og få fiksa den etterveksten her, for den begynner jo å krabbe seg nedover til en stor førsteplass på hva som er jævligst av det karantentrynet her. Men det er ikke noe stress, det går fint, det finnes større problemer, men jeg gleder meg jo veldig til å ta inn extensionen, for nå er det jo, sist jeg var hos frisøren, det var slutten av januar. Så det begynner å bli en god stund, så jeg gleder meg veldig til å bare freshe opp håret mitt. For nå er det jo april, så det er en god stund siden. Men ja, nei, nå er det 4 minutter til møtet starter, så jeg tenker bare, jeg er litt stresset fordi jeg skal bli intervjuet i forhold til RFSU-kampanjen. For dere som ikke vet, så er jeg da ambassadør, og dere kan sjekke ut videoen jeg la ut forrige uke da, som jeg egentlig legger ut i dag, men hvor jeg svarer på veldig mye spørsmål om sex, seksualitet, kondom, beskyttelse, sånne type ting. Det er en veldig åpen og dedikert video til bare sånn sexliv, og jeg svarer også på om jeg har hatt en kjønnssykdom, sånne type ting, så det var liksom åpningsnummeret mitt for å bli med i kampanjen her. Så ja, nei, nå snakkes vi egentlig bare, nå sitter jeg og babler. Jeg babler og babler og babler når jeg er stresset. Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post to say now. I've been humble too long. Yeah. Tell them all to stay calm. Yeah. Tell them all to move on. Ok, nå har klokka blitt 9:30 på kvelden, og jeg tenkte å prøve noe som jeg har drøyd å gjøre kjempelenge, forresten. Jeg ble solbrent i dag.
nesten litt flau. Det er det å shave trynet mitt. Jeg har vært veldig redd for det, på grunn av at jeg har vært redd for at det skal komme ut styggere hår av trynet mitt etter hvert. Men det gjør tydeligvis ikke det, sier folk. Det jeg skal gjøre først er det å ta en olje i ansiktet, og da tar jeg bare Dornary Hip Rose. Rose Hip Seed Oil. Og det er den her jeg bruker egentlig til hver natt under fuktighetskrem. Veldig viktig å ha olje i ansiktet sånn at det går smooth. Jeg har aldri shavet trynet mitt før. Altså det her blir jo spenstig. Jeg har bare kjøpt de her fra et eller annet sted. Jeg tror det var Bli Vakre jeg kjøpte de på. Fra The Pent. Jeg vet ikke hvem vei man skal shave. Jeg gidder ikke å lese meg opp på det her. Tenker jeg at vi bare begynner, ja. Når jeg skal jeg bare gjøre sånn her. Kommer det noen hår i det hele tatt, eller? Å, her kommer det. Å, se der. Hadde litt skjegg, ja. Å, i satan. Det var veldig blonde hår her i ansiktet, da. Å, jævlig og mykt. Jeg bare fortsetter å gjøre det her i hele trynet, og så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig. Ganske mye hår fra ansiktet mitt her. Det er jo bare sånne blonde hår, men ja. Så da tenkte jeg å vaske ansiktet mitt nå med en rens og sånt, fordi jeg hørte at man skal bli at porene åpner seg når man holder på med det her, tydeligvis. Men det her skal tydeligvis bare være veldig bra for sminke og sånn. Selvbruning og alt det her for å skjeve ansiktet. Å herregud, og babymykt ansiktet mitt er nå. Så da tenker jeg egentlig bare at det var det jeg skulle vise dere. Nå skal jeg egentlig bare vaske ansiktet mitt. Og så skal jeg legge meg. Men hittil så anbefaler jeg å skjeve ansiktet, for det ble sinnssykt mykt. Fytti svarte granskeven. Da ses vi egentlig bare i morgen. Hei og god tirsdag. Nå så tenkte jeg egentlig bare å trene litt, fordi at jeg fikk ikke trent i går. Da var jeg bare på stranda. Hvis noen lurer på hvordan treningsprogresjon går, så altså se på, jeg begynner jo litt å få litt abs, gjør jeg ikke det? Eller bare er det jeg som kødder? Det er magemuskler under her i hvert fall. Så jeg skal bare fortsette på den der 2 weeks shred challengen til clothing. I dag er det dag 4. Det er 3 treningsvideoer. Abs in 2 weeks og core and arms. So let's go. I dag, altså nå for det første så er klokka snart 8 på kvelden. Jeg har gjort akkurat samme som i går. Jeg var på stranda på Melsomvik, og jeg sola meg der fra klokka 1 eller noe, og det var sykt deilig. Det var så varmt i dag at jeg vet ikke hva. Pluss, jeg bada. Amalie Olsen Gjersø Vassefis bada. Jeg er ikke noe glad i å bade når det er kaldt. Nå har jeg kommet meg hjem. Jeg gikk også en liten tur på brygga med 2 kompiser. Og jeg hentet meg en pakke som jeg bestilte meg i går, nemlig... Da, nå ser jeg der. VR-kit. Jeg har blitt en skikkelig gamer. Neida. På grunn til at jeg bestilte det her, var egentlig bare for å spille Beat Saber. Eller hva det heter? Beat Saber. Jeg elsker å spille, det er dritgøy. Jeg husker at når Sandra og jeg hang mye sammen for et år siden, så spilte vi det hos ham. Og jeg ble bare helt forelsket i det spillet. Det var sånn. Så jeg også bestilte meg 2 sånne kontroller som... Kontroller, jeg husker ikke hva det heter. Hovedspørsmålet mitt blir jo da hvordan jeg skal montere det her. Håper det er enkelt. Er det så mye greier til å koble til det her? Jeg tror jeg bare må koble til det her alene, hvis ikke så greier jeg ikke å konsentrere meg. Hei, og Wednesday. I dag så skal jeg gjøre akkurat samme som i går. Dra på stranda, nyte sola. Fordi i dag er det siste dag med full sol. Greia har vært at de siste ukene så har jeg vært sykt stresset egentlig med å få ut nok videoer. Og jeg blir stresset hvis ikke jeg får det til. Og så bla bla bla. Men når det er så fint vær som det er nå, så tenker jeg at det er ikke bare jeg som er ute i finværet. Og så må man også tenke litt på at, herregud, man kan jo ikke sitte og stresse seg selv. Når det er så bra vær ute, da må man faktisk nyte det. Og nå er det helt ekstremt vær. Det er sommerlig så mye april, og det skjer jo. Hvor ofte skjer det? Ikke sant? Jeg kommer til å gå glipp av det hvis jeg bare velger å sitte inne. Uansett så blir det bare pain, fordi jeg ser at vennene mine er ute og nyter sola, og så sitter jeg inne. Og dere også, tipper jeg, også er ute, så det blir bare tulte for meg å sitte her og stresse over å få ut videoer da. Jeg har i hvert fall lagt ut en video
denne uka her, som var på mandag, og så skal jeg også legge ut video i morgen, og så får jeg da tid til å lage video til søndag, så det kommer til å gå opp uansett. Nå skal jeg bare vise hva jeg tar på ansiktet mitt. Starter jeg først med fuktighetsserumet mitt, som fra The Ordinary i Hyaluronic Acid ansiktssolkrem. Jeg vet ikke egentlig om det her skal på før eller etter. Vent da, nei, jeg har en med 30. En fra Camilla Peel og Cosmica. Sykt viktig å bruke SPF i sola. Og jeg har egentlig ikke tenkt på det før det siste året. Sola kan fucke opp huden din også. Anbefaler solkrem. Minst faktor 30. Da bruker jeg i hvert fall fra Aquaderma. Den har jeg bare kjøpt på butikken, men jeg liker den veldig godt. Hyaluronic Acid. Hyaluronic Acid. Øyekrem. Det jeg gjør er å bare ta på Mario Badescu sin lavendel. Ballspray. Så det er det jeg gjør. Hudpleier rutina mi på morgenen. Nå når det er fint vær i hvert fall. I dag så tenkte jeg at jeg skulle ha på meg sykkelshorts og sånn. Fordi at altså, når jeg skal ut da, nå her hjemme nå, så er det ganske kaldt her inne. Men ute fordi at jeg skal jo på stranda igjen. Og jeg la merke til at i går så var det alt for varmt med bukse. Dritvarmt med bukse. Og en svær t-skjorte. Og så tar jeg med meg en crewneck eller noe sånt. Og her skal jeg vise dere noe ute i her, vet du. Så har jeg satt ut... Tatt ut plantene mine som egentlig skal være ute. Her er palma som egentlig har stått inne nå på vinteren. Og så ser jeg at jordbærene her, at det er noen jordbær som vokser opp igjen fra i fjor, selv om alle plantene i den her og dava. Så har jeg gressløk, og så fikk jeg sørme med meg litt av markjordbær der. Så tenkte jeg egentlig bare sette meg litt her, nyte den sola som er der. Ja, så nå har jeg kommet meg ut på terrassen en tur. Jeg tok på mascara i dag, og jeg visste ikke at vippene mine var så lange med mascara. Så det var gøy, men jeg har vært og hentet Amelia og Simon på slependen. Jeg har vært og hentet de på slependen, klokka er nå 1:30. Og så hentet jeg en pakke på vei hjem som jeg bestilt. Finally! Fordi jeg bestilte bikinier, og et sånt joggebuksesett, så da tenker jeg å vise det da. Så jeg bestilte den bikinitoppen her, som jeg har sett at mange har, men så syntes jeg den var så søt. Og jeg bestilte den i ekstra små, fordi jeg har ekstra små pupper. Den ser bare sånn ut, og så har den sånne, det ser sånn krepp. Det blir fint. Jeg liker sånne bikinier som er sånn sports-BH-style på en måte, i stedet for sånn V. En ny truse av den her, som er sånn Brazilian-truse, som er sånn her foran. Og så har den sånne, så den går inn i rumpa, så får du fin rumpa. Og det her er ikke en G-streng, liksom, men sånn tidig, så får du fin rumpa i den. Og den bestilte jeg i, nei, ekstra smål. Det er bra, fordi den jeg har er i smål, og den har blitt for stor. Enda en bikinitruse, og det her er en sånn high-waisted bikinitruse, som jeg har i svart. Og elsker, og den tok jeg i små, fordi den jeg har i svart, den passer. Og da tenker jeg at det er ikke noe vits å stille noe mindre da. Opplever jeg at det går mindre, altså stretchen på de Brazilian-trusene går ut etter hvert. Og blir slakke, derfor besitter jeg den mindre. Men sånn her besitter jeg bare i små, så den er bare sånn high-waisted bikini-truse, som er sykt fin. Hvis du på en måte er usikker, så er den mye sikrere å gå i, fordi du føler deg mer sånn. Og så er den veldig fin også da. Og den her er i små, og den er samme som den bikini-toppen. Den her er litt mindre, ser ut som en GS. Ja, nei, det var det. Så har jeg bestilt en shorts. Det her er en koseshorts fra Nelly Trend-merket. Det er bare sånn ut, som er smål. Den kan man bare snurpe igjen i livet uansett. Fordi jeg har ingen koseshortser utenom de jeg har hatt siden jeg var 14 år. Og den var fin og god, kan bruke på sommeren og... Og så til det beste. Jeg har bestilt joggesett fra Nelly Trend. Jeg ville egentlig ha det i mørkegrått, men de hadde ikke størrelsen min, så da var det litt vanskelig. Det her bestilte jeg i... S. Det er en sånn mauve farget joggebukse, som bare er sånn plain, fin. Og da, og så bestilte jeg matchende crewneck, som er sånn chunky, svær genser. Så er den litt sånn, den er ikke så lang heller. Så den matcher da, og den er også små. Det jeg setter kommer til å se jævlig bra ut, uansett om du skal chille eller faktisk gjøre noe, eller ut, eller hva enn. Ikke ut på byen kanskje, for da kommer du nok ikke inn på de fleste utsteder, men... Så det er det jeg bestilte fra Nelly. Ja, ja, nei. Ok, så nå har klokka blitt 3:30. Jeg tenkte å fortsette på det her treningsprogrammet til Chloe Ting. Så jeg fortsetter på den 2 weeks shred challengen. Hvis du lurer på noe angående de her øktene og sånt, så er det bare å søke opp Chloe.
eller Chloe. Chloe Ting. ChloeTing.com. Eller på Google eller på YouTube så har hun masse videoer. Henne har et treningsprogram på nett. Jeg skal bare fortsette å følge det, så kan jeg bare speede opp at jeg driver og trener. Så kan dere bare sitte og se på og spise potetkull mens jeg sliter ræva av meg. Finna jump for this shit, all top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. So out of line with the phrase game, let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks. Maybe help me spark the ideas, we got nowhere else to go, it's only up from there. I've been on my own, just running through the fields, saying vivid for the ears. I know that's how they like, yeah, I fantasize. Tell me that it's real, when it's all said and done, I said it how I fit it. I let them hear the fear of a passive aggressive. Think we black men with a passion, steady grip while I shoot to the stars with a full clip. Chatting line with a loose leaf, then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the truth when you're bed with the right. Love at first sight shit, art over hype shit. Need a sound bite for the time capsule. Press play, they pause time for a bit. Smitten, I admit it, cause they kick it. I'm in love with the fine print. Scribble type of shit they wouldn't find behind it. Why the suspicious behind the eyelid? Tell it reckless with the clauses. Careful with the cost me. Need a shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or they off me. Fuck niggas quick to auction, they false print. Always read the shit with a caution. Hold the 10 toes down for the dogs, you can see the paw print. Searching for the answers in the bottom of the last strip of the handle. The beginning of the candle, do wishes to myself, yummy fears when I'm looking in the mirror. I'm seeing somebody else, yeah. Mi corazón is on my sleeve shoulder. Wrist thing and a rose gold and buying a glove from me. I couldn't pinpoint on the globe, so I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything, yeah, everything, yeah. I got my eyes low, with the sky foes, where the rhyme floats, I don't really know. Just what we might go with the mind scope. So many things I never learned with my eyes closed. Too busy with the schemes, on the telling of my dreams. On the rail, bitch, I grind like my life's on the line, hella wire. So fall through with the light sticks, we open up when the light flicks. On sight, yellow cash rolls, everything around me. Hunting for the bounty, where that nigga drip on fountain. Ran a tree down by the ounce, liquor skin brown, sipping down to the earth, spin around. Life is hella short, don't make it count. Tell the label, I need 3, 4, 5, better count it back out loud. What we getting in me for the night? I never hit reply, but it red, I just wanna feel alive. Life is so much more than the bills. I just want a house in the hills. I just wanna look into her eyes while I'm gripping on her thighs, so she knowing that it's real. They don't really want it with the kid. I do this shit to feed my future kids. And I got these lame niggas crossed cause I'm starving. They gotta see my videoer til, så jeg ferdig for i dag. Mi corazón is on my sleeve shoulder. There is a thing in it, rose gold, it might go from me. Couldn't pinpoint on the globe, so I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything. Everything, yeah. Everything. Nå skjer det noe veldig spennende. Jeg ventet på move-kontrollen etter PS4-en min lenge. Nå er posten her. Skal vi sjekke det om de putter det i min postkasse? Om den pakka der er til meg. Her er det bare å følge med. Postkassa mi er der. Kom igjen da. Nå har hun holdt på der i faen meg 2 minutter nå. Skal gå ned og si hei. Helvete altså. Sånn. Nei. Det er min postkasse. Nei, slutt. Nei, slutt. Hallo, hva gjør hun? Hva skal jeg gjøre da? Hallo? Nei, hva faen gjør hun? Du skal ringe deg. Bare løp ned. Det filmet jo fortsatt. Det sto bare sånn. Nei.